Her er det da. Jeg har hørt dette før, da. Jeg hører det da. Fy faen, hører du da? Hører du pippen? Det er større enn deg, da. Han fløtt litt på seg. Jeg fløtter, da. Jeg sitter ute på myra her. Ni stykker her da, Alfin. Ja. Du ser ikke noe fugl. Nei, ikke noe. Det er for tidlig. Ser du? Fy faen, han kjappet dem her når han flyger litt.